Jo. Kan du noe jokke? Jokke-valgtinnene? Ja, jeg tror jeg skal komme igjennom. Hva, hvilken da? Bare se på oss. Verdiløse menn. Oi, se på meg! Ja, verdiløse menn. Nei, og så var det det. Og dette ned sånn. Ja. Dott skikkelig. Dette ned. Nei, nå er det ikke gøy. I dag hadde jeg tenkt å synge en sang om verdiløse menn. Som dere sikkert allerede har skjønt, er jeg en av dem. Kan alle de som føler seg vellykka være så snill og gå hjem? Litt er det privat, litt det treffer oss verdiløse menn. Kjempeflott!